Magic School har et verktøy for å lage tekstbaserte matematikkoppgaver. Den heter Math Story Word Problems. Så hvis jeg går inn på den, så må jeg velge hvilket klassetrinn jeg ønsker å ha. Jeg prøver 4. klasse nå, hvor mange spørsmål man vil ha. Jeg skriver inn en tekst, utforsk og bruk målinger og delingsdivisjoner i praktiske situasjoner. Og så kan jeg skrive hverdag i forhold til hva som settingen som spørsmålene skal være fra. Og så trykker jeg på generer, og så vil jeg få ut noen forslag på en matematikk-tekstbasert oppgave. Også her kan jeg gå inn og velge å oversette til norsk hvis jeg ønsker det. Ja, og her sånn, Magnus, så ser jeg jo det her at det å lage tekstbasert matematikkoppgaver er jo noe som mange elever har utfordringer med, altså å løse de. Sånn at her kan man jo få laget noen eksempler. Det som kanskje litt utfordring, at den ofte kan bli litt amerikansk, så her tok vi jo utgangspunkt i et kompetansemål fra 4. trinn. Og her tenker jeg jo litt at man må kanskje se litt gjennom med det, se om det passer i den norske konteksten. Her kan du jo legge på litt mer informasjon i story topics også, men da kan du kanskje få noen utgangspunkt for å lage egne oppgaver. Så kanskje ikke alt for gærent.